sprutet du vann? Linda, du sprutet til politiet. Og jeg filmer det. Nei! Nå ble du børsta. Hva har du å si? Du lo av det. Padda. Si en 17. mai-hilsen. Pandaen min fløy. Å, se. Hei. Vi flyr. Se på bilen min da. Der er vær. Hei. Featherwagging. Silje. Og nå skal vi kjøre med toget. Hvor lang tid har du egentlig å filme det? Så lang tid jeg vil. Å herregud, du skal blåse. Jeg skal filme hele turen. Nei. Og nå til litt underholdning. Vink til russen, folkens! Se kaninen! I'm flying! Jeg fikk bilder av det! Jeg ler hvis jeg er flyr nå. Hvis jeg flyr nå, så får det på film. Nei, ikke hvis den er der oppe og flyr. Nei, få den ned, jeg kan ikke se. Au. Den kommer på. Nei, se, pluss. Bilen det kommer. Hæ? Pluss på bilen hvis de kommer. Spiller på frontrutene. Der kommer det en bil! Ser du? Ja! Å, søt, Janske. Ok, danskebåten. Jeg må ta bilde av danskebåten virkelig. Du treffer din egen kanin. Kanin. Kanin, ja. Det er veldig spennende. Panin. Panin var det, panin. Panda. Panin. Å, det er bra. Det gjør det, panin. Det er sånn panin. Ja, så sånn. Det gjør det faktisk. Ja. Sigmund! Å, shit! Er du kanskje sånn det? Liker du det? Nei, jeg fikk den ikke med før. Hva som sang er det? Always look on the bright side of life. Og kaninen har fortsatt med oss. Ja, får aldri til å være med. Hvor er saksen? Nei! Hvor er Martin? Jeg er her! Og Silje er der. Hei! Linda er der. Og så noen folk der. Jeg håper jeg filmer riktig nå. Nei, se containere! Containere er veldig interessant. Den beste siden av byen. Og biler! Pizzabakken! Seriøst, du legger ikke det her ut på Facebook? Ja da. Ok. Ja, nå skal jeg se hvordan jeg feirer 17. mai. Pizzabakken! Pizza! Pizzaspor! Taxi! Ja, den er kjedelig. Radisson, der hadde vi den avslutningen av videopakken. Ja, vi elsker dette landet med fløyta.
Ja, jeg tar den enkle løsningen. Det stygge bildet. Ja, du ser hvem som filmer det. Å, sjekk det stygge huset! Det er så stilig. Å, den stygge personen der, da. Ja, du mener vel personen som sitter i midten og filmer oss om aften? Det er bak, da. Skal vi med nummerplater? En litt liten min. PP41921. Det må vi huske, så skal vi anmelde det. Den er stålen. Jeg har bevis. Vink til russen, folkens! Ingen vinker. Smil, dere blir filmet! Vink til kamera, Silje. Og så ser du. Vink til kamera! Ja, det er. Og Martin drikker Red Bull, og Martin drikker Red Bull. Skal det smake? Ja da. Vink til russen! Ja. Jeg kan ikke. Det er Norge, rødt, hvitt og blått, tjo hei! Det er det jeg kan. Takk til raske menn. Kan gamle en bra. Jeg kan ikke. Det er skammelig. Skal vi ta dansken nasjonalsangen? Vår hende går i Liafjell. Det vinter der i sommerfjell. Er det sånn? Hva da? Sangen. Jeg kan den ikke ta Nei, den. ok. Skal vi ta dansken nasjonalsangen? Kan du... Danish. Kongelig! All makt til meg! Ja, jeg er en del av folket, så. Vink, folkens! Vinking! Det er bra. Jeg føler meg gal. Det er bra, Silje. Hvorfor er det alltid gamle folk som kjører? Jeg kan ikke skru på vinduet liksom da. Så går det i panikk. Å, helvete! Og der er det noen som skal lysparkere. Vink til kamera, folkens! Vink! Det er bra! Nei, jeg hadde tenkt å sikte på oss med pistol. Vink til pistolen! Vink til kamera. Ha det bra, folkens! Det er bra, Silje. God stemning. Dette er verdt penger. It's gonna be a bumpy ride. Harry Potter. Harry Potter, nå? Ja. Har du ikke sett Harry Potter og Fangen fra Azkaban? Jo. Jo, der. Nice. Smile and vibe, boys. Smile and vibe. Wave. Wave. Smile and wave. Smil og kone. Nice one. Smile and wave, boys. Smile and wave. And look cute and cuddly. Ja. Nei, de er jo helt klart de kuleste, da. Ja. Pingvinene. Å, det kom på film! Å nei, jeg går snart tom for strøm. Nei! Han må rekke hele turen. Jeg har ekstra, så. Det er bra. Men det er gøy. Det er bra. Ja, vi elsker dette landet som det stiger frem. Budet hver bit over vannet med de 1000 hjem.
elsker det jeg tenker på vår far og mor. Drømme på vår jord. Som senker drømme på vår jord. Og patriotisk bilde av flagget. Vi må ta andre verset da, herregud. Og så den. Fortsett med andre verset. Kom inn, Marie. Stem i. Ville han beskytte. Jeg kan ikke mer. Hei, vinterkamera! Nei, vel da. Sier øye i stedet for. Hæ? Han pirker seg øye i stedet for. Vink! De vinker, Morten. Å, tjala. Det er litt stilig med alle flagger da. Så det... Ja, det var så fint. Ja. Norsk stemning, folkens. Norsk stemning, ja. Norsk stemning på sitt beste. Nice. Det er ikke bare oss som tenker på det, det er folk. Hva? Telefonen min som kjører oss nå. Nei, jeg tror ikke Hæ? Jeg tok den. Du må ta vinterdag. Du tok den. Vink til kamera, folkens. Det haster. Vink til kamera. Vink til kamera. Det er bra. Å nei, nå tar de oss. Nei, vi kan tom. Motorstopp. Bra det ikke var... Nei, motorstopp. Ok, jeg skal slutte nå. Ja. Du kan slutte, og så kan du filme resten etterpå til... Vi har et lite teknisk problem, jeg kommer tilbake. Nei, han kommer! Ja! Hurra for sjåføren! Hurra for sjåføren! Nei, det er for likt. 1, 2, 3. Vi har tekniske problemer! Vi kommer straks tilbake!